Men i hvert fall, jeg sitter utenfor Oslo City. Martine er inne og kjøper børsdagsgave til meg. Jeg har børsdag i morgen. Jeg synes hun skulle kjøpt den litt tidligere. Men hun sa til meg det at, Alex, jeg kan ikke kjøpe den til deg, for det er noe du har lyst på. Jeg visste om du kom til å kjøpe det til deg selv. Jeg tenkte, ok, greit, det er smart, tenkt sånn sett. Og det som skjer nå, det er at meg og hun skal til, jeg vet ikke hvor vi skal, men vi skal på et hotell. Der skal vi få lunsj, middag, massasje. Jeg elsker massasje, så det er jo bare midt i blinken som børsdagsgave, sånn sett. Det er bare vi får bade litt, så det gleder jeg meg til. Jeg elsker å bade, så dere skal få se meg bade. Jeg og Martine bade. Det gleder jeg meg til. Det er faktisk det jeg gleder meg mest til, det bade. Og massasje. Dette her blir en fin dag. Nå var jeg faktisk kommet tilbake og kjøpt en smoothie til meg. Hallo alle sammen, og velkommen til en ny vlog. Jeg har laget starten. Jeg har ikke sagt akkurat det da. Men jeg synes du skal slutte å si sånn. Velkommen til en ny... Jeg må jo si velkommen. Ok. Nå har vi vært på, eller jeg har vært på Oslo City. For i dag så skal vi på Farris bad, fordi at det... Jeg har ikke sagt alt det, ja. Vi skal være bursdagen til Alex der. Han har bursdag i morgen. Så jeg har kjøpt smoothie. Hva er det han jeg driver med da? Herregud, du er helt forbannet ute. Så nå skal vi stikke utover, og jeg har blitt skikkelig forkjølet, fordi at da vi var i Tønsberg, så tok Sofie og hun vi bodde hos på aircondition på natta, og jeg tåler ikke aircondition. Jeg blir kjempe forkjølet, eller? Ok, da har vi stoppet på Circle K for å... Da har vi stoppet på Circle K for at Alex skulle kjøpe noen greier. Det er ikke så lenge vi er fremme. Jeg tror jeg er fremme om 1,5 time, cirka. Folk skal se på meg. Og nå har jeg satt smoothie over hele meg selv. Good job! Egypt! Bare tur. Det var dritig. Har du ikke smakt denne før? Kjøpte alt meg og pappa når jeg var liten. Det er ikke ekte bacon i. Nei. Men det smaker bacon. For de som elsker sennep. Det smaker ikke sennep. Jo. Nei gud, det var noen retard foran meg i kassen. Hun kunne ikke drikke fra liten kopp, men ikke stor kopp. Hun måtte ha en mellom der. What? Woo! Da har vi kommet oss frem. Og nå skal vi spise lunsj med en gang, så sjekker vi den etterpå. For da vi har lunsj til klokka 3. Alex og jeg har en challenge, og vi skal prøve å spise blåskjell for første gang. Jeg har faktisk smakket det før, men det var ikke noe jeg likte. Ok, jeg tar ikke mer. Ok. Den hanger fast inn i den rot. 1, 2, 1, 2, 3. Åh, fy faen. Det er ikke den siste, så verker. Det blir skikkelig dårlig, ja. Det var ikke godt. Nei, jeg skal ikke spise igjen i hvert fall. Ok, jeg må bare rette inn her og se. Liten balkong der. Så her inne har vi boblebad. Ja, du. Ja, satan for en utsikt der. Det var så fint. Ja, ja, da var vi kommet til suiten. Da har vi fått på oss morgenkopper, og sånn her skal vi gå i et døgn da. Skal du gå med dette i hele dag? Ikke vil du spise etterpå? Nei, det tror jeg ikke. Nei. Du har jo ikke visst det i det hemmelige rommet. Jeg vet, hemmelig rom. Med dusj og do. Men, nå har vi fått på oss morgenkopper, og nå tenkte vi å poppe sjampanjen, selv om ingen av oss liker sjampanje. Nei, det går jo ned. Det går ned. Men det er ikke noe jeg nyter, for å si det sånn.
Hva synes du om champagne? Jeg lurer på om Alex og jeg noen gang kommer til å bli så voksne at vi tar oss et glass vin til maten, eller bare sånn, åh, nå popper vi oss en champagne. Jeg tror det aldri kommer til å skje. Nei. Vi kommer heller til å være sånn... Jeg får ikke heller av. Sitte på sånn fin restaurant og de bare skal ha et glass vin. Nei, har det en vodka Red Bull? Ja. Jeg klarer ikke å forstå det. Folk bare, åh, den smaker den her, den er så god. Alt smaker likt. Jeg skjønner ikke. Helt likt. Alt smaker helt likt. Jeg er så glad for at vi har samme smaksanser. Det jeg var mest redd for før da, hvis jeg skulle møte en gutt, det var at han skulle være sånn som elsket vin og elsket champagne og sånne ting. Jeg var så redd for det, for jeg hadde følt meg så dum. Som bare sitter her og bare... Ja, men det er bare smakbehaget. Jeg tror ikke vi er det eneste. Det er bare at veldig mange som ikke liker det, tør ikke si det. Ja, men jeg tror nok mange på våre salder later som at de liker det, men de gjør det ikke. Nei, det er godt mulig. Jeg tror det faktisk. For at det ser litt fint ut, ikke sant? Å stå inn på klubben og bare... På klubben også. Vi har fått på oss badetøy, og da måtte vi kjøpe noe som var her. Alex har fått en bitte, bitte liten boksershorts. Mens jeg har fått på meg en badedrakt. Jeg har akkurat kommet ut av dusjen, og altså, spaet var ferdig en time før middagen, så vi har veldig dårlig tid, så jeg måtte bare legge en veldig lett sminke. Ja, vi har liksom reservert bord til klokka 9, og nå er klokka 8:30 kanskje. Så vi må raske på, og Alex står i dusjen. Og jeg ser jo ikke ut. Kommer du? Nå skal vi i alle fall spise middag, og jeg gleder meg så sykt, for jeg er så sulten. Veldig spent på hva slags mat det er. Er du gira på mat? Ja, jeg er dritsulten. Me too. Alexander, 23 år. Fredrikstad. Fritida. Ja. Liker å se biler og... Vi jobber på togstasjonen, by the way. Så er det en tissen i bakgrunnen. Da har vi fått inn forret. Og vi skal dele disse to. Så jeg har pasta her, og så har vi asparges og noe greier der. Ja, der ser dere min mat. Jeg er ferdig. Martine er... Du må smake på min. Ikke helt ferdig. Og da har vi fått inn hovedretten, og det er ytrefilet av okse. Jeg spiser egentlig ikke så mye kjøtt om dagen, men de hadde ingenting som ikke var kjøtt, så da måtte jeg ta det jeg liker best av kjøtt. Så ble det dette her. Og da har vi fått inn dessertene våre, og begge har tatt sjokoladefondant. Det lukter helt drittig. Oh my goodness.
Da har vi kommet oss opp på rommet, og vi har faktisk vært en tur på butikken også for å kjøpe litt godteri og sånne ting. Jeg bare sitter og ser på et eller annet på TV som jeg ikke aner hva det er for noe. Og Alex er her. Hei. Og nå tenker jeg egentlig snart å ta kvelden, for jeg er kjempetrøt, mens Alex skal sitte oppe litt og game. Ja, of course. I morgen er jo også en spennende dag, for da har Alex bursdag! Det er så sykt, 23 år. Det var liksom... Når min mor var 23 år, så hadde hun født min store søster. Så kom jeg bare etterpå nummer 24. Når min søster var 23, så hadde hun en gutt. Og så noen måneder etterpå, så ble hun gravid med en ny gutt. Når hun var 24. Er det noe du prøver å hinte til her? Ja, kanskje vi skal lage baby snart. Har du lyst på baby? Ja. Ja. Ikke nå. Og ellers har jeg fått ring på fingeren. Jeg vet hvem som har kjøpt den. Forlovelsesring. Jeg tror den kostet 199 kroner på glitter. Men greit, da sier jeg natta, og så ses vi i morgen. Vi ses om 2 sekunder. Bye. Nå har jeg akkurat våknet, og stemmen min er helt... ødelagt, men se hva vi har fått! Ta-da! Den 24. juli 1995 ble jeg født, klokken 13:45 på Haukeland sykehus, tror jeg. Det er i hvert fall i Bergen. I dag blir du? I dag blir jeg 23 år. Og du har bursdag. Ja. Og nå har liksom et gave, så skal han åpne gave. Skal åpne den her, da. Skal hjelpe deg. Da er vi hjemme fra spaet, og det vi gjorde etter det dere så, det var at Alex åpnet gaven sin, og så endte med at begge to sovna. Jeg er ganske dårlig, og føler meg ikke helt i form, så derfor så sovna jeg, og Alex sovna også. Men nå har vi i alle fall vært hjemme noen timer, og jeg skal begynne å fikse meg nå, og så skal vi ned til byen, for jeg har reservert bord på en restaurant som Alex vil spise på. Og der kommer det til å skje noe ganske kult. Fordi Alex tror at jeg og han skal spise alene. Men det skal ikke. Moren og faren til Alex, de dro fra Bergen i dag tidlig. Så de skal møte oss på restauranten, og Alex har virkelig null peiling. Altså han... aner ikke, liksom. Så jeg skal fikse meg nå, og så skal jeg ned til byen, og så skal jeg overraske Alex skikkelig, og jeg tror han kommer til å bli så glad, for jeg vet at han savner veldig å være hjemme, og han ville reise hjemme og være med familien sin på bursdagen, og jeg bare, nei, du kan ikke det. For dette har jo vi planlagt en stund. Så jeg gleder meg skikkelig til å se reaksjonen hans. Alex er veldig flink til å overraske alle, så nå føler jeg at det... vi må overraske han litt. Da har jeg fått fiksa meg, og Alex har kommet fra trening, så nå skal vi stikke ned og spise. Og jeg gleder meg sykt, jeg er så sulten. Og jeg gleder meg, åh! Og jeg gleder meg til å se reaksjonen til Alex. Han ser ut å fylle bensin. Det er bare skikkelig uvant å se seg selv med sminke, for jeg har nesten ikke brukt noen ting i det siste. Så jeg blir litt sånn, bare sitter og ser på meg selv og bare... er det sånn jeg ser ut? Med sminke. Unaturlig. Fake. Skal vi se på Alex da? Å, så flink! Nå kommer Alex og nå... hva skal han? Å, han skal kjøpe nespray til meg. Restauranten er rett hemmet. Vi er temmelig sulten. Veldig sulten. Jeg tror kjenner magen min bare som den går innover nå. Var nettopp på trening, løp på mulig 20 minutter, intervaller der. Svarten bare rant av meg. Her kommer opp bildet. Ka-ching! Og så tar du vekk igjen. Det er litt gangsperr i veien da. Gangsperr! Men det blir deilig å sitte seg ned der og fryse noe mat. Ja, gleder meg. Til forrett så skal vi ha vårruller. Så skal vi spise der, så spiste vi vårruller. Det var sinnssykt godt. Til hovedrett. Vi har crispy duck, så det blir crispy duck fordeling. Ja. Det blir deilig. Det blir godt. Ja. Ja. God mat, så blir det sikkert. Fy faen, da. Ja, det var derfor det var fire stykker. Det er ikke. Det er ikke. Åh, det ble helt så fint. Det er ikke. Jeg skjønte ingenting, da. Nei. Jeg har prøvd å få deg til å nevne hva vi skal spise sånn 10 ganger. Ja.
be. Da er vi ferdig med å spise. Alex har blitt overrasket, og Alex er trøtt. Ja, jeg blir alltid trøtt etter jeg har spist. Men ble du overrasket? Så jo det, jeg skjønte jo ingenting. Jeg hadde ingen anelse. Før så jeg bare på siden at hun var noe på lungene. Så tenkte jeg, faen, nå har sikkert Martine sagt ifra til disse servitørene at jeg har bursdag. Så det er det samme med lunger og sånne ting. Herregud. Så ser jeg bare mamma stå der. Så jeg ble sånn her. Nei! Skjønte ingenting. Men det var gøy da. Skal du fortelle hva du fikk i bursdag av deg? Fikk AirPods. Jeg mente egentlig om moren og faren din. Åja. Fikk pappa spurt hva han skulle med til bursdagen, så sa jeg vil ha en Lamborghini. Så fikk han en Lamborghini. Så har jeg vært på BR leker og kjøpt en leke-Lamborghini. Jeg elsker det. Så jeg kan heller bare ha den til den motivasjonen da. Sånn at jeg... Motivasjon til en dag skal få en Lamborghini. Ja. Og så fikk han AirPods av meg, i tillegg til spa-opphold. Eller opphold på ferie spa. Har du hatt en bra dag? Ja, helt perfekt. Har du det? Mhm. Jeg slappet av det jeg vil i livet mitt, jeg slapper av, så... Jeg har hatt helt kanon. Natta! Godnatt! Håper dere likte videoen til Martine. Gi henne 2000 likes på denne her, så skal vi ha en challenge i neste video. Ok, da skal vi det. Nei, 4000 likes. Så skal vi ha en drøy challenge. Og jeg håper dere likte denne vloggen og synes det var koselig å følge oss noen dager. Og hvis dere likte den, så må dere gjerne gi den en tommel opp. Og husk å abonnere på kanalen min om dere ikke har lyst til det, for nå kommer det til å komme masse flere videoer. Jeg har allerede laget flere, og skal bare begynne å redigere. Så jeg har en del videoer på lager som kommer ut i løpet av uka. Og ja, jeg bare håper dere likte den, og så ses vi igjen i neste video. Husk å sjekke ut mine sosiale medier om dere har lyst til det. Og så ses vi. Ha det!